Hallå är du, mitt namn är Barfar och välkommen tillbaka till en ny video. Idag är en liten vlogg med ett kamera. Jag ska skruva den så. Jag sitter faktiskt med ett kamera. Jag sitter foran PC:n, men det är ett kamera. Det är ett Canon S200 kamera, visst någon lurer. Det är en zoomlens på 5x15. Grej. Jag tänkte bara jag skulle prova det en gång. Jag tänkte kanske jag skulle börja med bara med vlogs. Jag är inte någon gamer längre och så vi får se. Jag har morsomt. Morsom historie. Jag satt nettopp och sa jag är inte någon gamer längre och så ska jag då sätta mig och spela CS. För why not? Jag har sålt alla eller sålt. Jag gav bort alla skins mina till en kompis, men skillsa sitter väl där ändå. Ska vi se här. Jag aner inte hur den här blir, folkens, men nå grejen är att jag måste sitta med den här höran, men jag prövar att gå in på CS men så det blir vlogger. Det var inte lika lätt för om jag håller kameran med vänster hand. Det var inte lätt. Så jag ska då spela CS. Jag vill bara vänta till det är färdigt uppdaterat. För det uppdaterar sig. Så ska vi jo trading shit med vem är det som har med en grupp där? What's nej, ignorer. Jag fick en gruppinvitation. Så ja, jag har då ett lite mindre kamera. Det är ganska bra kamera, syns jag. Jag vet vad det syns. Det kan fortälla mig det. Jag har zoom. Det gjør dere ikke mens jeg vlogger, det var synd. Så ja, jeg skal da sitte her og spille litt CS med noen kompiser snart. Og så får vi se hvordan livet går på, kanskje. Jeg så forresten når jeg snudde kameraet at jeg har fette lite strøm på kamera. Det er ikke bra, fordi jeg har ikke lader. Krise. Kan jeg lade inn her? Skal vi se. Kan jeg lade her? Kanskje jeg kan lade der? Skal vi se? Where is that shit? Den jævelen der. Hva er det den går til? Skal vi se. Se, dette her er da laderen til kameraet mitt, eller batteriet. Dette er strømmetaket på den. Problem. Ja, det er et problem. Fordi jeg har ikke den. Det var bare webkabel. Den er for noen kabler. Kanskje jeg finner en kabel jeg kan bruke. Den var for tynn. Jeg trenger sånn ladekabel til PS3, for faen. Jeg finner den ikke. Kanskje jeg har en av de øskene der. Nei, men ja. Steam kan man gjøre til. Kanskje nei, ikke faller der. Faen. Dette var ikke så lett å gjøre med noen. Jeg bare åpner et annet kamera. Stå der, sånn. Jeg bare åpner et annet kamera. Skal vi se. Hvordan strømmetakten er på den her? Strøm. Hva faen, det var sånn fucka drit. Helvete. Her kommer kablet. Den! Den skal passe for faen. Hvis jeg er det den. Skal vi se. Jeg får vel igjen denne, så det blir jævla skikt. Så setter vi på fast den her. Aldri rørt den. Ja, får du strøm. Fint. Skal vi se. Lalalala. Jeg må bare hente en lader. Se, bros, den tar vi med oss. Bare for caps. Den tar vi kanskje med oss. Nei, vi gjør ikke det. Vi tar med oss den. Se så fint vær. Natt. Det er ikke fint vær. Jeg vil ikke at mamma skal høre meg mens jeg vlogger. Skal vi se. Setter vi den der. Legger vi den der. Slukker vi en dør. Så kan vi snakke igjen. Skal vi se her. Der har vi den coveren. Kompisen min sendte en link til Steam Community shit. What is that Steam Community shit? I don't know. Ok.
Bar 4. Ikke. Hvis noen vil lade meg på Steam, så heter det, ja. Bar 4 90. Hvis han bare fokuserer. Ja, det ser jeg. Bare for det, jeg skal bare logge inn. Sånn. Hva tror jeg? Jeg vet ikke. Hallo! Send. Hvor er det den blir sendt nå? Send. Hallo. Ok, jeg fikk en mail, selv om det stod at jeg ikke fikk det. Ok, jeg har koden der. Fordi jeg logger inn på nytt sted, så jeg må skrive inn kode. Da er jeg fortsatt på. Da er jeg fortsatt på. Fint, hvor lenge er det? Oi, logger jeg 5 minutter. Best shit. Jeg skal bli bedre til å vlogge, folkens. Fordi jeg synes faktisk det er litt gøy å vlogge, selv om jeg bare somler rundt som nå. Fortsett i Steam. Så ja, suksess, du har nå tilgang til Steam-kontoen din. Hallo? Skal jeg bare trykke en liten liten da. Jeg tror det er profilen til kompisen min som kommer. Nei. Hva heter han på Steam? Han må finne. Nei, det finner vi til etterpå den vi har fått. Hallo! God morgen. Jeg klarte å drikke 2 ganger, så jeg fikk mailen 2 ganger. Det her er 3, men la det som det var 2. Så skal vi se. Har jeg fått noen annen spennende mails her? Jeg har fått fra Ivar i Nordic. YouTuber, 7 YouTuber tar samfunnsansvar. Kvittering fra Vips. Åja, stemmer det, det er den der. Hallo. Wow. Koselig. Se på det der, folkens. Og det er bare himmel nå, liksom, hvis det syns, da. Se litt stille ut, det heter oransje skyer. Og de slutta å regne. Det er litt gøy. Wow, peeps. Wow. Ja, men jeg tror ikke jeg har noe mer å si nå, så nå skal jeg kose meg brus. Ses. Og bare chillende max. Så snakkes vi så fort jeg gidder å vlogge igjen. Jeg skal prøve å bli bedre til dette, og jeg håper dere liker det dere ser. Og så håper jeg vi snakkes i en senere video. Så snakkes vi veldig snart. Og legg en like, folkens. Så setter jeg pris på det. Ha det.